ikke sove sånn kjempegodt, det tok lang tid å sovne. Av jord du kommet. Til jord skal du bli. Men slik det i dag, det ikke så enkelt. Det blir stadig flere mennesker i verden, og en død kropp forurenser. Var det virkelig en engelskmann som var først på store Skagastølstind? En mynt som ble funnet på toppen kan endre historien. Og hvis den skal være fra 1820, så det... Da skal det være mer eller mindre rent kobber. Kobber, ok. Da vi spente. Trøtt i dag, eller? Jeg så så ekstremt dårlig i natt. Men det kan jo være at det ikke var hva som skjedde i natt, men hva du gjorde rett før du la deg, som problemet. Heldigvis så skal Eldre til Bergen og være med på et søvneksperiment. Og her skal jeg prøve å finne ut hva det som kan forstyrre søvnen vår. Første natta over. Det tok litt tid å sovne. Det var så mye greier. Men... ja, jeg sovna til slutt da. Alt det jeg må ha på meg om natta måler hvordan jeg sover. Det her skulle jo bare vært testing for å bli vant til utstyret. Men jeg vet ikke helt om det går an å bli vant til det utstyret. Hvordan sov du i natt? Veldig godt. Jeg har sovet som en stein, for gubben våkna av meg klokka 4 av en snorkinga mi. Åja! Vi sov veldig bra. Dårlig. Hvordan sov du i natt? Jeg sov egentlig veldig godt, ja. Janne Grønli vet at ikke alle sover like godt. Vi har tall på at det mellom 10-15% som sliter med søvn. Det mange. Ja, det veldig mange. Vi tror at det veldig lett å sove, men egentlig er det en veldig sånn kompleks prosess da, for kroppen og for hjernen. Så er det ikke så lett å sovne hvis du på feil tidspunkt av døgnet, for vi har døgnrytmen også som regulerer da når søvnen plassert. Hos mennesker så den plassert når det mørkt, altså om natten. Og så det et spesielt hormon som påvirker døgnrytmen vår. Ja. Det heter melatonin. Vi har ett døgnrytmehormon, og det hemmes ved lyset. Men når mørket kommer, så begynner melatonin å produsere. Så den med på å sette døgnrytmen i kroppen vår. Vi blir altså ekstra trøtte av mørketiden. Men samtidig vi jo omringet av lys her oppe i det kalde mørket nord. Og hvordan påvirker dette nattesøvnen vår? Hva verst? Å lese en bok på seng og i vanlig leselys? Eller med kaldt lys fra iPaden. Og det det jeg skal teste ut. I kveld skal jeg lese 20 minutter på iPad. Jotunheimen, selve symbolet på Norge. Dette store Skagastølstind. I alle år har det vært vanskelig for nordmenn å svelge at engelskmannen William Slingsby var først på toppen i 1876. Men nå må vi kanskje skrive om historien på grunn av en liten mynt. Hvis du har funnet en mynt der oppe, så er det i alle fall ingen som kommer til å tro deg. For det ville bare være for utrolig. Nei, jeg skeptisk til det også. Tanken av den skal kunne ha ligget der i nesten 200 år og uforstyrret, og at ingen har løftet opp steinen. Å sette under, det er nesten for godt å være sånt, altså. Fordi det kan ha vært en nordmann som var på toppen. Amund Lammers. Ifølge et brev fra sønnen hans kan han ha klart bragden i 1827, nesten 50 år før Slingsby. Ifølge brevet finnes det bevis på toppen. Ja, han skal da ha lagt igjen noen mynter, da.
som var inntullet i et papir. Arne Larsen frilansjournalist og fjellklatrer, og har skrevet om Lammers og mynten. Og det var nettopp en mynt Jørn Gjellnes fant på Store Skagastølstind. Under en stein i den gamle varden. Og måtte flytte på en av disse steinene, og under denne steinen på berget så er det sånn forsenkning. Det er en sånn mudder, gjørme og sånn der. Og nedi der, under denne steinen som jeg da tilfeldigvis flyttet litt på, så ser jeg da at det ligger noe som ligner veldig på en mynt. For å løse dette mysteriet må jeg vite hvor gammel denne mynten er. Hvis den er eldre enn 1827, kan det være vi må skrive om historien. Jeg oppsøker en som har peiling. Ok, så hvordan kan vi gå fram for å få datert mynten? Men ofte så avslører mynten seg selv, da står det på hva den er. Men denne må vi nok jobbe litt mer med. For å virkelig finne ut når den er fra? Nei, vi har flere ting. Vi kan røntgenfotografere den. Og hvis den ikke er veldig korrodert, altså det bare er i overflaten, så vil vi få frem de opplysningene vi trenger. Altså da vil den avsløre seg. Og det er ikke første gang noen har lett etter myntene til Lammers. Så vi hadde da i lang tid bestemt oss for å gå på Store Skagastølstind og lete med metallsøker. Så vi var der vel oppe i 3 timer da, på toppen. Og lette. De fant en euromynt på Nordre. Men ingen gamle norske. Den er rett og slett, korrosjon går tvers igjen av mynten, mer eller mindre. Så vi må nok antageligvis ty til noen andre analyser. Hvor troverdig er egentlig historien om Amund Lammers? Han er nemlig ikke den eneste nordmannen som har blitt plassert øverst på pallen. Jo, det er mye nasjonalfølelse knyttet til fjellene, og Dagblad hadde en artikkel en gang på 1880-tallet, hvor de mente at Henrik Wergeland da, hadde vært på toppen av stolen. Og de baserte det på det diktet til Wergeland som heter «På Skagastølstindene». Hid steg kun over fannens vold, en ørn, en storm og jeg. Ok. Og du mente at han kunne ikke ha skrevet det diktet hvis han ikke hadde vært på stolen, da. Så det var hele beviskjeden, da. Men kan det være at mynten viser at en nordmann var først? Risvåg har et trumf i ermet, en maskin som måler metallinnholdet i mynten. Og hvis den skal være fra 1820, så er det... Da skal det være mer eller mindre rent kobber. Kobber, ok. Da er vi spente. Hva er resultatet? Det her er nesten rent jern. Vi må flytte oss nesten 100 år nærmere oss i tid. Og det betyr at den må være enten en toøring fra mellom 1917 og 1920, eller en toøring mellom 1943 og 1945. Åh, så det er ikke Amund Lammers sin mynt? Det er rett og slett en mynt fra enten første eller andre verdenskrig. Ja, litt grann kan man jo kalle det en skuffelse. Man hadde jo håpet på at man skulle få rett og slett løftet en nordmann opp på toppen av Store Skagastølstind som første mann der. Men allikevel... Myter om Lammers lever jo beste velgående. Bologna, Italia, midt på 1700-tallet. På universitetet i byen holder professor Luigi Galvani hus. Han sysler både med filosofi og medisin, og deler dessuten kontor med noen veldig uheldige frosker. En vakker dag setter Galvani i gang med et anatomisk eksperiment.
Han vil bevise at froskens testikler sitter i beina og dissekerer i vei på arbeidsbordet sitt. Men Galvani er en mann med bred horisont. Han er ikke bare interessert i testikler, men eksperimenterer også selvsagt med statisk elektrisitet. Historien skal ha det til at den klumsete assistenten snubler, sånn at skalpellen faktisk blir elektrisk ladet av utstyret som står i rommet. Og når ladet metall møter en froskenerve, har froskekadaveret våknet til liv! Galvani har fått en idé, og ved hjelp av systematiske froskesjokk finner han fram til en av de mest grunnleggende mekanismene i menneskekroppen. At den både lager og trenger elektrisitet for å fungere. Mer skal altså ikke til for å gjøre historiske viktige oppdagelser. En bøtte froska, en klumset assistent og en god slump med flaks. Og forresten, frosketestiklene sitter ikke i beina. Skal jeg si det til henne? Jeg skal si, du fortjener at jeg blir gal. For du forstår ingenting. Du bare maser og maser. Hvordan påvirker søvnen vår av ulike typer lys? God morgen. I går kveld så leste jeg på iPad i 20 minutter. Og så har jeg sovet. Jeg har ikke sovet sånn kjempegodt, så det tok lang tid å sovne. Men jeg tror det har litt med alt det her å gjøre, for å si det sånn. Hva gjorde du rett før du la deg da? Jeg så en film. Da spilte jeg piano, faktisk. Da mener du at jeg er litt mobilen, altså. Sjekk hva du gjør først. Vi har jo veldig mye kunstig lys rundt oss. Hvordan påvirker det søvnen vår? Kunstig lys også gjør jo at det kommer signaler til øyet. Og så har vi noen celler på baksiden av øynene på retina som fanger opp at nå er det lys, og så sender de den beskjeden her direkte til denne biologiske klokka vår. Ah, litt av en utsikt. Var det tett tåk i dag? Nå dro vi jo egentlig opp hit for at vi skulle se utover byen og alle lysene. Det var ikke så vellykka. Men tror du vi sover dårligere på grunn av elektrisiteten og alle lysene rundt oss? Det kan være mulighet for det. Fordi at lyset gjør hjernen mer aktiv. Så det har vi i hvert fall sett på når vi får lyset på dagtid, så betyr det at vi klarer å prestere bedre, at vi holder den der våkenheten mye mer oppe enn hvis vi ikke får lys. Og vi tenker også at dette her, er det mulig at det samme skjer når vi bruker elektroniske medier og blir eksponert for lys, like før vi går og legger oss. Elektrodene måler hjernebølgene, og dermed kvaliteten på søvnen min. I tillegg avslører spyttet hvor mye av søvnhormonet melatonin jeg har i kroppen. Melatonin er spesielt påvirket av blått lys. Dess mer blått lys, dess mindre melatonin. Ja, da vet jeg hva jeg skal gjøre resten av kvelden. Det er å være inne på hotellrommet. I kveld skal jeg lese samme novelle, men denne gangen skal jeg lese den på papir. Så da blir det spennende å se om søvnen blir bedre i natt. I
I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Av jord er du kommet. Til jord skal du bli, men av jorden skal du igjen oppstå. Amen. Fra jord er du kommet, til jord skal du bli. Men slik det er i dag, er det ikke så enkelt. Det blir stadig flere mennesker i verden, og en død kropp forurenser. Det begynner å bli trangt på kirkegårder verden over. En kremasjon bidrar til utslipp av klimagasser, sot og kvikksølv. I kiste på 2 meters dyp krever vi plass, og nedbrytningstiden er lang. Nye ideer tvinger seg fram. Vi er på vei til en dame som har viet livet sitt for å gi oss en miljøvennlig begravelse. Her ute på øya fikk Susanne ideen om økologisk begravelse, promosjon. Trivelig. Velkommen. Med en teknologi som på best mulig måte skal forberede en død kropp på å bli god jord. Og det er raskt. Som den aller beste kompost. Ja, om man gräver ner en hel kropp som inte får lov att multna eller förmultna, utan som istället ruttnar i en stinkande långsam process, då går karbonet upp som metangas och metan förstör vårt klimat. Och eldar man upp en människa alltså genom kremation, då går allt kolet som koldioxid upp i luften. Så det handlar om att försöka sluta kretslopp utan att förstöra vår miljö. Susanne og mannen Peter har i over 10 år utviklet teknologien bak promosjon, promatoren, som de håper verden snart er klare til å bruke. Metoden har fått stor oppmerksomhet siden starten i 2001. Ja, da gjør vi så at vi fryser kroppen, den avlidne kroppen, med en vanlig konvensjonell frys fra början. Og når kistan med kroppen sen kommer til promatoren, så går kistan åt ett håll och blir träflis. Och kroppen exponeras då för flytande kväve som ju är ren luft kan man säga, utan syre då, men i flytande form. Och det är ju en restprodukt kan man säga från syrgas, oxygenframställningen då. Och då när kroppen är så kall under minus 100 grader, då är det lätt att vibrera den ner till ett pulver. Och det pulvret går då sedan till en vakuumkammare och frystorkas ungefär under 4 timmar. Och till sist då innan stoftet läggs ner i denna kistan så går stoftet genom en metallavskiljare. Så allt som vi har haft som plomber och reservdelar, så det går till en separat metallåtervinning då. Vilket gör att vi får ett väldigt rent, torrt stoft i denna kistan. Mm. Hvordan ser det stoffet ut? Ja, stoftet ser ut på detta viset. Kan jag ta på det? Det går jättebra. Och detta är? Detta är gris som vi då har fryst gris. Av en gris, ja. Ja. Okay. Men vi kommer att se likadana ut. Ja. De frysetørrede restene fra kroppen fyller så en slik nedbrytbar kiste. Och när kistan sen gravsätts och kroppen återfår vatten mot sig, då börjar livet igen med nedbrytningen. Kisten läggs i det översta laget av jorden där mikroorganismerna och smådyr, alltså nedbrytarna, lever. Kroppen vill ifølge promessa på 6-18 månader bli till god jord och ge näring till nytt liv. Som till en plante den döda har valgt selv. Dypt ned i en tradisjonell grav kan nedbrytningen ta flere år. Skulle vi gräva 2 meter ned her, då finns inte alla de här fina organismerna. De lever bara där uppe i den ytliga mulljorden. På vilken måte minner promotion om kompost på den måten det å lage jord? Ja, det är precis samma sak. Alltså, här ser man en snabb och väldoftande process som tar hand om organiskt material och låter allt som har varit organiskt återgå till jorden. Och det som var kol i oss eller i maten här, det går in i de här små organismerna som börjar starta sitt liv ifrån det. Och så gynnas livet i jorden. Och det är det som är en grundförståelse som vi alla behöver bära med oss. Fra kontoret hjemme på Lyr plejer de ett enormt nätverk av intresserade och stöttespillere verden over som har tro på metoden. Men likevel,
ingen har bestilt anlegget. Men nå har du holdt på i mange år, og det har enda ikke blitt noe av. Hva er grunnen til det? Ja, altså, vi har jo vært redo i flere år, og vi venter på bestillingen fra kyrkan, og våre teknikere venter på bestillingen, så at vi er helt redo å få lov å leverere. Så vi lengter virkelig etter den dagen. Hva tror du skal til? Mod og forstand. Og for noen begynner det å haste. Et titall svensker ligger i dag nedfryst til promosjon blir en realitet. Og myndighetene begynner å bli utålmodige med å få dem i jorda. Vi håper på at vi så fort som mulig kan få lov å ta hand om dem som har ventet. Jeg har anhørige som venter, og det beror på at jeg vet det jeg vet. Jeg kan ikke tenke meg noe annet for noen jeg kjenner. Byer som Jönköping har vært nær å bli verdens første til å tilby promosjon. Men planene ble skrinlagt. Flere har reist tvil om at metoden faktisk fungerer. Men Susanne gir ikke opp kampen. Alle de hundratusentals mennesker som vil ha denne metoden, så jeg kan ikke se at det er en mulighet at vi ikke skal starte. Utan vi kommer å starte, det er helt klart. For Susanne mener det haste med å få opp et miljøvennlig alternativ til de to som tilbys i dag. Kremasjon og kistebegravelse. Et besøk i et moderne krematorium viser derimot at det gjøres grep for å redusere utslippene. At de er på god vei. Gravferdsloven stiller nå strenge krav til krematorier om renseanlegg for å redusere utslipp. Av støv, sot, kullos og kvikksølv. Moderne krematorier i dag har også varmegjenvinning. Vi får bli med bak ovnene. Her blir resten av den døde kroppen og kista tatt ut og malt i tynt pulver. Og også her skilles metaller ut. Her er jo hvor jeg... Ingen mennesker. Det er litt av hvert, en del stift fra kista. Hva gjør dere med det da? Per dags dato så er det sånn at da graves det ned. Det skal graves ned. Vi vet det at det er flere og flere som begynner å se på muligheten for å kunne gjenvinne metallet. Ingen dum tanke. For årlig graves det ned mange tonn metall etter kremasjon i Norge. Og da er ikke metallet fra kistebegravelse regnet med. Urnen med asken etter kremasjon skal også være i lett nedbrytbart materiale. Det er altså både et spørsmål om å bidra til å skåne miljøet vårt, og å kunne gi oss flere valg når vi skal takke for oss. Hva har du lyst til å bli etter du er død, da? Ja, jeg har jo en favorittsort, faktisk. Dette som vi står i framfor her, den heter Cunningham White. Og den er alldeles rosa i knoppen, og sen kommer den ut og blir helt hvit. Jeg tykker mye om den. Så kanskje om en 50 års tid så står det en sånn busk her som kommer fra deg? Ja, det jeg hoppas at jeg kan være med og bidra til at få den å vekse bra. Vemmes du av tanken på at legemet ditt blir spist av meitemarker og småkryp etter døden? Les på nrk.no hva som faktisk skjer når en død kropp blir til jord. Eldre har lest både fra iPad og bok for å teste hva forskjellig lys gjør med søvnkvaliteten hennes. God morgen! God morgen! Hvordan har du sovet?
Jo, jeg sov litt bedre i natt, faktisk. Vær så god. Kaffe til deg. Ja, nå er jeg spent. Det er ganske spennende. Vi vet jo ikke så mye hva som skjer når vi sover, ikke sant? Nå får du et bilde på hva som har skjedd de to siste nettene. Ok, hvordan ser den første natten med iPad ut? Tar faktisk... Ja, det tar nesten godt halvannen time før du begynner å etablere en stabil søvn. Ja, det er ganske lenge. Det er ganske lenge. Og så under den natten da, så ser jeg også at du har en del korte oppvåkninger. Og du hadde 13 sånne i løpet av hver time du sov. Så det er ganske mange. Det er mange, ja. Så hvis du skal oppsummere hvordan natten med iPad ser ut? Så ser jeg at den har vært litt slitsom. Altså hjernen er litt aktiv. Han klarer ikke helt å etablere den dype søvnen. God morgen. Ja, hva med natta nå, med noveller på papir? Så hvis du ser at det mønstret er, så er det litt annerledes. Du har mye mer av den dype søvnen tidlig der, og de er mye lengre, kan du si. Det har du her også, og her. Så totalt sett så kom du opp imot 20% dyp søvn i natt. Og det er mer sånn det skal være? Det er sånn det skal være. Ja. Og så hadde du færre korte oppvåkninger. Du hadde ikke mer enn 6 i timen. Ok. Altså, dette skal jo være et forskningsprosjekt med mange deltakere. Mm. Hva forventer dere å finne? Vi hadde forventet å finne flere oppvåkninger. Og mange av de korte oppvåkningene. Det hadde jeg forventet. Jeg hadde kanskje ikke forventet å se så stor effekt på den dype søvnen. Så det kan jo skyldes mange faktorer at den dype søvnen er forstyrret så mye. Men jeg vil tro at søvnkvaliteten endrer seg litt med mange oppvåkninger og litt sånn dårlig kvalitet på den dype søvnen. Ja. Mm-hmm. Ja, så jeg hadde i hvert fall veldig mye dårligere kvalitet på søvnen, men det kan være ikke bare iPaden, men også litt mye ekstra greier da. Det var jo fint da. Ja. Hallo. Har du sovet godt de siste nettene, eller? Sovnet med iPaden i hendene i går igjen. Ja, ja. I neste uke skal det i hvert fall handle om det her. Gratulerer med deg. Skål! Skål! Ok, er vi klar? Det var jo ikke den i det hele tatt. Nei, det. Nei. Så har jeg liksom ikke lyst til å miste hår heller, da.